Hjertelig velkommen til frokostwebinar om GDPR med SuperOffice og teknologiadvokat Jan Sandtrø. Mange har oppdaget at det en betydelig utfordring å skulle være eller etterleve personvernforordningen, så i dag så skal vi fortelle dere litt om både hva det og hva dere må gjøre for å være kompatible, og ikke minst hvordan SuperOffice kan hjelpe dere. Vi kommer til å sende ut materialet i etterkant, så dere kan jo gjerne ta notater, men dere får det også. Agendaen i dag, den jo da at først så skal vi se litt på bakgrunnen for hvorfor vi har en General Data Protection Regulation, som det så fint heter på engelsk, og ikke minst hva det innebærer for deg og meg og selskaper, de registrertes rettigheter. Så kommer Jan Sandtrø til å snakke litt om hva det vi må etterleve, hva vi må huske på. Så kommer Jan Andersen, produktdirektør i SuperOffice, til å snakke om hvordan kan SuperOffice bistå i denne ikke ubetydelige oppgaven. Veldig mange bruker jo CRM-løsningen sin som en masterdata-løsning, og det betyr at det der du har all informasjon om kunder og personer som jobber hos kundene. Og det betyr at GDPR blir ganske sentralt i forhold til et sånt begrep. Grovt sett så kan man jo si at en CRM-løsning brukes for hovedsakelig fire hovedoppgaver. Enten så bruker du den for å finne og vinne nye kunder, enten på nye eller eksisterende markeder. Du bruker den for å selge mer til eksisterende kunder, enten det produktene de har eller nye produkter og tjenester. Du bruker den til å redusere kundefrafall, redusere churn gjennom å levere fantastiske kundeopplevelser. Og du kan også få kontroll på å kvitte deg med ulønnsomme kunder. Men uansett hva det du gjør, hvilke oppgaver det du løser i CRM-løsningen din, så har det med mennesker å gjøre. Og det jo fordi at R-en i CRM står for relationships, og relationships mellom mennesker, og det betyr at alt det dere har i systemene deres, det må dere ha et forhold til, så også med SuperOffice og andre systemer. Så kan man jo spørre seg, hvordan har det seg at hele Europa greide å bli enige om et regelverk? Hva var det som gjorde at man så dette behovet? Og da det egentlig godt belyst gjennom den artikkelen som The Economist hadde tilbake i 2017, hvor man så et skifte at verdens mest verdifulle ressurs ikke lenger var olje, men det var data. Fordi de selskapene som satt på data, satt på enorme fordeler i forhold til å kunne markedsføre og selge til de menneskene de hadde data på, men også det å selge dataene. Og det, for oss som privatpersoner så hadde vi null oversikt over hvem det var som hadde data om oss, hva som var lagret og hvem det var de solgte det til. Og da så man et behov for å gi oss som personer, individer, noen individuelle rettigheter. Og dette her tenker jeg for meg, jeg veldig glad for at vi har det. For oss som bedrift så det ganske krevende. Men det betyr bare at vi må være klar over hva det vi skal gjøre. Det nemlig sånn at du og jeg har rett til innsyn. Vi har rett til å vite hva som lagres om oss. Og du må varsle om at du lagrer noen i systemene. Hvis det lagret noe feil om meg, så har jeg rett til å få rettet opp. Jeg har rett til å bli slettet hvis, hvis man ikke har noen grunn til å skulle lagre meg noen sted. Og jeg har rett til å begrense databehandlingen. Sånn at ja, man kan kanskje ha dataene mine, men det ikke sikkert man kan få lov til å bruke dem til noe. Utsendelse for eksempel. Jeg kan få rett til å protestere på å være lagret, og det her det kommer sikkert Jan og Jan litt innpå, men du kunde et sted, så må du også finne deg å være lagret. Så her det, her må man gå opp disse skillelinjene. Jeg kan som individ si at jeg ikke vil bli automatisk behandlet, men behandlet av personer, dataene mine altså, og jeg kan be om å få dataene mine på et PC-kompatibelt format, sånn at jeg kan gi dem til andre leverandører. Og jeg har også rett til å bli varslet hvis det har vært datainnbrudd og mine data på avveie innen 72 timer. Supert for meg som person, men hva krever dette av dere som selskap? Hva må dere gjøre? Fordi dette kan dere ikke sitte og gjøre manuelt. Dette må dere ha systemer og systemstøtte for. Og en liten sånn skisse på det som følger. Hvis dere ser til venstre her, så det sånn at alle selskaper må sette seg inn i GDPR eller personvernforordningen og skjønne hva den betyr. Så må dere lage et kvalitetssystem. Det kan være en svær SharePoint-portal, det kan være et Excel-ark, men dere må skrive ned prosedyrene deres. Så det holder ikke bare å ha det i et system og løse det. Dere må ha dokumentert hva som rutinene deres. Og så har dere krav på dere for å lagre dataene sikkert, og her må jeg bare si at
her anbefaler vi rett og slett bare å gå for skyløsninger, hvor noen tar hånd om dette for dere på en måte som veldig få selskaper har mulighet til å gjøre selv. Og det siste er da at man må sørge for å hensynta disse individuelle rettighetene som vi så på forrige slide. Den dårlige nyheten er at dette må dere jo gjøre på tvers av alle systemer. I dag så skal vi hjelpe dere med hvordan dere kan ta tak i en del av dette i CRM-løsningen. Og med det så tenker jeg vel egentlig bare at det er å hoppe i det og gi ordet til Jan og Jan. Vi har gjort det enkelt i dag. Ja. Begge heter Jan. Så det ikke skal bli noe forvirring. Ja. Kanskje vi skal begynne litt? Skal jeg begynne litt? Vi skal gå igjennom noen av det juridiske knyttet til personvernregelverket, og så skal Jan da forklare litt nærmere mot SuperOffice, hvordan det håndteres i løsningen. Som Camilla var inne på, da, så har vi fått et personvernregelverk, GDPR, personvernforordningen på norsk. Den begynner nå å bli over 5 år gammel, så veldig ny kan vi ikke si at den er. Og en annen ting er jo også at den er basert på et regelverk vi har hatt siden 80-tallet. Ganske likt regelverk hele tiden, men det har blitt sånn at oppmerksomheten knyttet til personopplysninger og behandling av personopplysninger har blitt mye større i de senere årene. Min personlige teori er nok det at vi har merket veldig på kroppen behandling av våre egne personopplysninger i Facebook og sosiale medier og sånn, og det har nok fått en veldig stor effekt, og så har det smittet en del over til hvordan vi ser på det på jobb, og så har jo selvsagt bøter og en del slike ting innenfor regelverket, og alle at det har blitt kjent, alle bruddene og alt som er alt rundt det som kommer opp i media, har jo også gjort at dette har blitt veldig aktualisert. Men det generelle regelverket vi har i dag, det er GDPR. Det er et omfattende, komplisert regelverk. Det er et risikobasert regelverk, som vi kaller det. Så man kan ikke si at de fleste tilfeller så kan man ikke si at dette er riktig eller galt. Det er en vurdering. Det er vurderinger hele veien, og det er viktig å gjøre de vurderingene. Det er viktig også å ha et bevisst forhold til det. GDPR og personopplysningsloven da, som vi har i Norge, som egentlig sier at GDPR er norsk rett. Det gjelder det å behandle personopplysninger. Og personopplysninger, det er alle opplysninger man kan knytte direkte eller indirekte til en fysisk person. Får ofte spørsmål, og det er litt merkelig egentlig, men det er komplisert, men får til tider spørsmål om hva er en personopplysning. Jeg kan ikke mene at det er en personopplysning. Jo, alt som kan knyttes til en person er en personopplysning. Det er man skal ikke tenke så mye på det egentlig, man skal bare akseptere at sånn er situasjonen. Det er personopplysning, må behandles og håndteres innenfor regelverket. Og hva er det å behandle? Skulle du sikkert spørre om? Ja, du tok den her. Ja. Ja, det er egentlig alt vi kan gjøre med personopplysninger. Så dette er veldig vidtrekkende, altomfattende. Alle virksomheter behandler masse personopplysninger, noen veldig mye mer enn andre, og mange, eller enkelt også mye mer kritiske og følsomme, sensitive opplysninger enn andre. Men alle virksomheter er i kontakt med dette. Alle skal følge regelverket. Alle må gjøre noe. Og det viktigste er vel at man gjør noe. Så er det spørsmål, har vi gjort nok? Det vet man omtrent aldri. Nei. Men man må gjøre noe. Bare et spørsmål, Jan, som vi pleier å få fra våre kunder, er vi jobber jo ikke med bedrifter, vi jobber ikke med privatkunder, vi jobber med bedrifter. Gjelder liksom lovverket oss da? Ja, det gjør det. Det er ikke like sensitivt eller følsomt en del av de opplysningene, men ja, helt klart, fordi at det er personopplysninger. Mm. Altså, har du i SuperOffice, har du lagret en kontaktperson hos et selskap, så er det en personopplysning. Mm. Du har navn, kontaktopplysning på vedkommende, og du vet at vedkommende jobber et sted. Mm. Kanskje du har notert litt på vedkommende også for å huske ting, sist dere møttes og kanskje noe annet. Ja, personopplysning skal håndteres innenfor GDPR. Det meste går bra, er helt ok å behandle. Det er ikke noe farlig med dette her, det må bare gjøres riktig. Ja.
rett og slett. Dokumentere, og du må ha et bevisst forhold til det. Og det skal vi komme inn på om på neste slide, om det å oppfylle disse pliktene og ja, du kan vente litt. Pliktene og kravene. Bare kort, det mye snakk om da, hva skjer hvis man bryter dette regelverket. Da har man en varslingsplikt til datatilsynet på 72 timer. Skal komme litt inn på det, at det, da det viktig å ha rutiner på plass, for da skal det gå der. Mm-hmm. Det brudd i seg selv å ikke varsle. Ja. Så du kan si det at bruddet, det double damn, for du får jo også det, kan også få en skrape da, eller en bot faktisk også, for å ikke ha varslet. Men så hva konsekvensen at man bryter regelverket? Du kan få et pålegg om å stoppe behandlingen. Mm. Det så vi datatilsynet i La Statistisk sentralbyrå i går. En ganske stor sak, det interessant. Du kan få en bot. Det jo det som alle snakker om, og det det store skumle. Men jeg opplever rundt omkring at ja, bot, ille. Det verste det omdømmetapet. Ja. Det verste at det blir kjent at du ikke har kontroll på personopplysningene dine. Det gjør vondt. Får ikke satt noe pris på det. Det er liksom, det er nesten dyrere det enn den boten du får sånn på lang sikt, kanskje. Det er priceless. Ja. Disse pliktene vi snakker om da, og dette her var jo også Camilla inne på litt grann. For å vite hva du skal gjøre, så må du vite hva du har av personopplysning og hva du behandler. Du må ha en oversikt. Dette er en sånn, det vi kaller en behandlingsprotokoll i artikkel 30 i GDPR. Ofte veldig sånn, ja, tung jobb å gjøre, men et veldig bra sted å starte. Dette må gjøres. Finn ut hva er det dere har av personopplysning. Alle har det rundt omkring. E-posten din, CRM-system, du har det. Excel-dokumentet ditt. Ja, få laget en oversikt over hva er det du har av personopplysninger. Få det ned. Det ligger maler på datatilsynets sider. Jeg har vel lagt ut en mal på mine nettsider også. Det skal ikke så mye til, men man må ha kontroll og oversikt. Så må man se på, er det greit at jeg har de personopplysningene jeg har? Er det greit at jeg behandler de personopplysningene jeg behandler? Og da, først så må du ha et formål. Du må ha en grunn til at du har samlet inn opplysningene. For eksempel hvis du har et CRM-system og du har prospects, da har du et formål med å behandle de opplysningene, er at ja, vi lever av å selge ting, derfor må vi ha en oversikt over hvilke potensielle kunder vi har. Helt greit, samle igjen. Så må du ha et lovlig grunnlag for å behandle de opplysningene. Der er det mange, eller det er i hvert fall 6 ulike grunnlag som vi har i artikkel 6 i GDPR. Samtykke er mange faller ned på, samtykke er ikke noe bra grunnlag, det bruker man til nød, men som regel så er det helt andre grunnlag som er gode nok å bruke. Det med å samle inn prospects, det ville man kunne behandle på grunnlag av det vi kaller en berettiget interesse. Ja. Du har en interesse av å drive en virksomhet, da trenger jeg å vite prospects, derfor kan jeg samle inn disse, men jeg samler bare inn kontaktopplysninger og litt mer, sånn at jeg kan håndtere det med at jeg tar kontakt for å kunne selge. Og så må man ikke behandle mer eller lengre enn nødvendig. Og i dette prospect-eksempelet, jeg trenger kontaktopplysninger og litt mer for å kunne ta kontakt for å høre om vi får et salg. Ikke mer enn det. Du trenger ikke også vite om vedkommende gikk på grunnskole eller svigermor heter eller noe sånt nå. Og du må kun beholde de opplysningene så lenge det er nødvendig. I en sånn prospect-setting så er det jo at da er det til du har tatt kontakt. Og så kan du få svar da at nei, vi er ikke interessert. Greit. Opplysningene ut av systemet. Eller ja, kanskje, men ikke akkurat nå. Kan beholde opplysningene til du tar kontakt neste gang. Men da må det være innen en rimelig tid. Eller, ja, vi blir kunde. Da går prospektet over til en annen del av CRM, altså kundebasen. Og så er det også det Camilla var litt inne på, det med du må behandle personopplysningene sikkert. Dette er det området hvor det er vanskeligst for de fleste. Teknologi er komplisert. Det er ikke fullkomment. Det er mye risiko. Derfor er det ofte greit å stole på de som gjør dette til daglig, og som har gode systemer for det. Vi ser at omtrent i alle personvernbrudd så er det et element av brudd på sikkerheten.
enten at det tekniske har sviktet, eller at det skjedd en menneskelig svikt. Feilutsendelse av e-post, du sender en liste med navn til en feil e-postadresse, menneskelig svikt. Skal ikke skje, skjer. Derfor så må man prøve å sørge for i best mulig grad at opplysningene sikre. Både ved å ha rutiner knyttet til personene, og ha de tekniske kravene, kanskje da bruke databehandlere eller leverandører da, som har jobber mye med dette, og som har dette innunder huden og veldig flinke på det. Du må også risikovurdere behandlingen din. Det heter seg i GDPR, står ikke så veldig klart, men det helt sikkert at man skal risikovurdere all behandling man gjør. Når jeg sier all, så høres det veldig drøyt ut. Jeg tror også datatilsynet ser litt mer praktisk på dette, at man risikovurderer ikke alt, men husk på de viktige systemene, all den viktige behandlingen, da skal man ta en vurdering av, dette trygt? Dette må skrives ned og dokumenteres. Nå høres jeg høres veldig forferdelig byråkratisk ut her, men dessverre, sånn det. Ta en vurdering. Det ligger eksempler på risikovurderinger ute på nettet. Det ligger igjen på hjemmesidene mine, blant annet. Se hvordan andre har gjort det, men gjør en risikovurdering. For skjer det noe, datatilsynet kommer, så kommer de til å spørre hvor risikovurderingen av denne behandlingen. Har dere ikke risikovurdert det? Også et brudd, i tillegg til det bruddet som avdekket. Og så må man også ha rutiner og dokumentasjon knyttet til at man skal behandle. Man skal ha såkalt internkontrollrutiner, og det betyr rett og slett at du skal skrive ned hvordan vi forholder oss til det med behandling av personopplysninger. Litt avhengig av hvor stor virksomhet du har, hvor omfattende de men det et krav at du skal ha et i hvert fall en strategi eller en tanke rundt hvordan vi skal sikre og behandle personopplysninger lovlig og riktig. Og det viktig å dokumentere. Kommer datatilsynet, så spør de hvordan håndterer dere dette, og dere forteller gjerne hvordan dere gjør det, og så kan egentlig datatilsynet si at det høres veldig bra ut, men vi vet jo ikke helt om dere gjør det, for det står jo ikke noe sted, så hvordan vet vi hvordan dere håndterer dette? Så få det ned. Og det ikke så strenge krav til å dokumentere det. Skriv det ned, bare ha det. Ja. Plikter å følge også å oppfylle de registrertes rettigheter, og det kommer jeg til om litt grann. Ja, så bra. Ja. Hvis man da tar på seg en annen hatt og ser, ok, hvordan tenker vi i Superoffice rundt dette her med personvern og sikre dette her? Da har vi en slide der som sier litt om det livsløpet, som vi tenker at fra et prospekt eller person blir registrert inn i Superoffice, skal du følge det hele veien. Det betyr da at uansett hvordan en person blir lagret i Superoffice, så skal du da sette en formål på hvorfor denne personen eller disse opplysningene faktisk blir registrert i Superoffice. Om det kommer fra LinkedIn, om det kommer fra et webskjema, eller kommer fra et visitkort du får på et event. Så skal det settes riktig hjemmel, og kommer litt tilbake til det også, men som Jan var inne på, så driver vi med CRM, og det vårt domene. Det handler om hvorfor disse personene ligger der, og da det gjerne en berettiget interesse i hjemmelen, som vi årsaken at vi lager disse her. Og så skal vi informere personen at vi har informert at jeg har lagret dem i løsningen. Da går det gjerne ut en e-post som sier litt om hva slags type opplysning vi behandler og hvorfor, og har de muligheten til å motsette seg av det hvis de ønsker det. I tillegg så ønsker vi da i Superoffice å få dette her med samtykke for å drive elektronisk kommunikasjon med dem, med e-markedsføring. Og da ligger det også tilgjengelig i den e-posten vi sender ut, slik at vi har muligheten til å hente inn også det samtykke i den samme prosessen. Og så må vi opprettholde de registrertes plikter i forbindelse med hva slags type opplysning du lagrer, med innsynsbegjæring, slettebegjæring. Det må være systemstøtte for dette her i Superoffice, og det har vi. Så hvis vi får en henvendelse på det, så må vi kunne agere og vise frem dette her på en god måte. Og ikke minst dette her med varsling til datatilsynet. Hvis det et databrudd innen 72 timer, så må vi kunne kommunisere det både til datatilsynet, men også til den personen eller de personene som kompromittert på det. Så dette her litt hvordan prosessen i Superoffice så skal vi gå litt mer i detaljer på hvert enkelt punkt her, men dette her hvordan vi har innebygd personvern i Superoffice-løsningen vår.
Ja, og det veldig bra for nettopp det med å oppfylle de registrertes rettigheter kan være komplisert. Nå skulle jeg jo sagt litt hva de registrerte er. Det er et forferdelig merkelig begrep egentlig, som vi egentlig bare har i Norge, i norsk versjon av GDPR og personvernregelverket. De registrerte, det de som personopplysningene kan knyttes til. Ja. I den engelske versjonen av GDPR så heter det data subjects, som kanskje litt mer forklarende. Bakgrunnen for at vi kaller det registrert nok en litt sånn der manglende kreativitet fra Justisdepartementets side på et nivå, med at de tok med seg egentlig hva vi kalte disse personene i personregisterloven, som vi hadde da på 80-90-tall. Men i hvert fall de registrerte, det altså de fysiske personene som vi kan knytte personopplysningene direkte eller indirekte til. Og noe av det mest sentrale rettigheten til de registrerte, det nettopp det at de må ha informasjon om hva man gjør med personopplysningene deres. Mm. Får de ikke den informasjonen, så de jo ikke i stand til å bruke de andre rettighetene sine, så det helt avgjørende. Og sånn som du viste, Jan, så gjøres det i SuperOffice, blant annet ved å sende ut e-post. Det en veldig praktisk og god måte å gjøre det på. Den standardmåten, eller det som alle gjør på, jo disse personvernerklæringene på nettsidene, som har litt sånn varierende omfang og grad av informasjon, vil jeg si. Det heter seg i GDPR at all slik informasjon skal gis på en klar og kortfattet og enkel måte. Det litt sånn ironisk egentlig at det sies kortfattet også, for skal man gi fullstendig informasjon så blir det jo sjelden kortfattet. Det jo bare å se på datatilsynets egen personvernerklæring som god, men det viser jo også at det skal mye informasjon til for at man skal dekke dette. Mm. Men da, selv om de fleste da legger ting ut på personvernerklæringen, så det sånn greit som sånn default. Men skal man være litt ekstra flink, så bør man også gi informasjon der og da man har kontakt med den registrerte. Sånn som å sende en e-post. Det jo veldig, veldig ryddig å si at nå behandler vi opplysninger om det her. Det litt sånn ulik forståelse av hvordan man skal etterleve det kravet. Sverige jo litt mer ordning og rede enn oss, og der ligger det faktisk på det svenske datatilsynets nettsider, så ligger det ut informasjon at hver gang du omtaler en tredjepart i en e-post, skal du sende en e-post til vedkommende og forklare at du har omtalt vedkommende i en e-post. Ja. Jeg synes den... Blir det etterlevd, tror du? Det høres litt komplisert ut, eller? Altså, jeg håper det ikke blir etterlevd. Nei, jeg synes det nok e-poster i hverdagen fra før, om man ikke skulle få dette også i tillegg. Men det illustrerer litt at hvilket nivå, hvor langt fram i klassen man kan være da, med også å etterleve. Men en god personvernerklæring, og så kanskje heller da passe på å linke til den personvernerklæringen i ulike settinger. Det kan være nyttig. Og så ser man det at jeg snakket om denne behandlingsprotokollen, hvor man skal ha oversikt over alt man behandler. Og da det lurt. Har man den, så ser man om det som står der, det dekket i personvernerklæringen min. Det en grei måte å ta en sjekk. Og så må vi huske at personvernerklæringen på nettsidene deler ut i verden, alle rundt, mens du har mange ansatte, du har masse HR-opplysninger. Det ikke naturlig at du snakker om hvordan du behandler personopplysninger om de på personvernerklæringen, så der burde du ha en intern personvernerklæring eller informasjon til dine ansatte om hvordan du håndterer deres personopplysninger. Ikke sant? Forskjell på kunder og ansatte. Eksternt og internt. Så har du noe i grenseland da, det med rekruttering. Den kan være greit også å ha på den eksterne, fordi de jo ikke innenfor. Så var også det som både Camilla og Jan har nevnt, med å gi innsyn i behandling av personopplysninger. Det en rettighet man har, at du skal kunne gå til... For eksempel, jeg leser på en personvernerklæring at her kan det være at noen har mine personopplysninger. Da kan jeg kontakte de, og så kan jeg be om å få vite hva dere behandler om meg. Du kan spørre hva dere behandler, hvordan dere behandler, og kan også be om å få utlevert opplysningene om meg. Og der må man være litt forsiktig, for
Litt avhengig av hva opplysningen så skal man, man skal jo ikke sende ut opplysninger I hytt og pine. Hvordan kan jeg vite at vedkommende bak denne gmail-adressen virkelig den som de opplysningene knytter seg til? Så skal man være litt forsiktig. For det nesten verre å sende opplysninger til feil person enn å ikke sende overhovedet. Men man skal sende det, så det her må man tenke seg om. Camilla nevnte også det med at man skal kunne endre opplysninger, og det skal være korrekte personopplysninger. Det veldig sjelden at det en utfordring, for alle vil jo ha korrekte opplysninger, men det en rettighet. Vi har faktisk noen saker om det i personvernnemnda. Blant annet en som nekta at etternavnet til vedkommende skulle skrives med store bokstaver hos en bank. Han tappte. Ja. Men, vi har noe av det der. Men det som kanskje nok mer praktisk og viktig, det det med sletting av personopplysninger. Veldig vanskelig for mange. Man har mye personopplysninger. Hvordan skal du sørge for at alt man har av personopplysninger som ikke lenger nødvendig å ha, det skal slettes. Og det regelen. Så der må man ha rutiner eller tekniske løsninger som sørger at ting slettes. Det jo også innebygd i SuperOffice. Men det krever litt jobb. Det verste jo krav om at man skal kanskje slette personopplysninger i inboxen sin, da, etter hvert som man ikke trenger det lenger. Ja, men der har det kommet noe fra Microsoft. Det begynner jo å få noen sånne GDPR-varslinger der i forhold til varighet og så videre. Så det har jo løsninger. Tatt et steg der også. Ja, og jeg tror nok at løsningene kommer nok fra systemene, for jeg tviler på at så mange har tid til å sette seg ned og Definitivt. Slette de e-poster som du ikke lenger trenger regelmessig. Når du spør om hva man bør gjøre, så apropos Sverige, så vil jeg vel nok ha sagt at det kan bli litt mye om man skal gjøre det, men det en regel. Du skal ikke ha personopplysninger som du ikke lenger trenger. Sånn det. Så det noen andre rettigheter. Camilla nevnte noen av de, som dataportabilitet, at man skal kunne ta med seg sine personopplysninger, etc. Jeg går ikke så veldig mye inn på det, men det en del andre rettigheter. Blant annet så det en rettighet som ikke så mange tenker så mye på, men som begynner å komme litt sterkere. Og det rett til å bli sånn fullstendig reservert mot markedsføring. Det ligger også i GDPR. Det blir det mer og mer av nå. Og så må vi huske, hvis det noen, en person som tar kontakt med dere, og krever noe, for eksempel å få sine personopplysninger slettet, eller få innsyn, så må det håndteres innen en måned. Ellers så det også et brudd. Riktig. Nå, det høres ikke så lenge ut, eller det høres lenge ut med en måned, men jeg kan love at det kan bli ganske mye armer og bein hvis man har kompliserte systemer, eller folk borte. Det kan bli mye jobb. Så får man et krav, sett i gang. Det overraskende få av disse kravene, så mange blir tatt litt på senga når det kommer et sånt krav. Ofte greit å ha en rutine på det. Hvem håndterer det? Hvem leverer ut? Det burde ikke være hvem som helst i organisasjonen. Det burde være en viss kontroll på det. Så burde ha rutine på det, sånn at man får gjort det på riktig måte. Ikke utlevere feil eller noe sånt nå. Eller sletter riktig innen en måned. Bra. Uff, mye å forholde seg til, dette lovverket. Og vi skraper bare overflaten. Ja, ikke sant? Ja. Men la oss se hvordan vi i SuperOffice tenker på dette med GDPR, og kanskje forenkle litt. Det veldig komplisert, men man kan gjøre kompliserte ting litt enkelt også. Og der skal vi dere noe å tenke på. For hvis man skal begynne å jobbe med GDPR i SuperOffice, så må man begynne å tenke på hvordan man faktisk segmenterer og kategoriserer kundebasen sin. Fordi det sies at hvis man behandler alle kunder likt, så behandler man alle kunder like dårlig. Ikke sant? Så det handler litt om hvordan man kategoriserer dem. Og dette her gjelder da utgangspunktet prospekter eller kunder eller tidligere kunder, så her må du ha et bevisst forhold i forhold til hvordan den livssyklusen Hva slags type formål har vi og min bedrift i forhold til dette her med å prosessere og oppbevare personopplysninger? Hva slags type virksomhet driver vi, og hva slags type opplysninger skal vi ha? Hvilket hjemmel skal vi da benytte i disse tilfellene? Og hva skjer da når en person registreres i SuperOffice deres? Hvor det disse personene dukker opp fra? Hvor kommer de fra? Og kanskje den som vanskeligst og mest spørsmål rundt den der med e-markedsføringssamtykke. Hvordan skal du innhente det? Spesielt da kanskje på eksisterende kunder.
men også da på nye. Og dette her med innhold, man ønsker å spisse og nyansere kommunikasjonen man gjør med kundene og prospekter, og da må man også vite hva slags type content man sender ut. Man kan ha forskjellige abonnementer på dette her, slik at brukeren kan abonnere på hva slags type innhold de ønsker fra dere. Og da er vi på siste boksen som sier at det går vekk fra dette interessen, disse checkboxene i Superoffice, og bruk subscription, fordi da vil det være innebygd med e-markedsføringssamtykke og den personvernen vi har bygd inn i Superoffice relatert til GDPR. Så er det en del sånne ting man må begynne å tenke på hvis man skal ta i bruk GDPR-funksjonaliteten i Superoffice. Ja, så og bare kort der, sånn, jeg nevnte jo grunnlag for behandling, ja. Og så sa jeg samtykker, det er andre grunnlag som er bedre på prospects blant annet. Ikke sant? Men når det gjelder markedsføring, utsendelse på e-post, da er vi ikke i GDPR. Nei, men det er nettopp det. Folk har jo blitt det er veldig viktig, og den blir ofte litt sånn, så den er det vi bare for å gjenta den for sikkerhets skyld, da er vi i markedsføringsloven. Mm. Og markedsføringsloven er helt glassklar, i motsetning til visse deler av GDPR, så er man veldig klare der. Skal det sendes ut markedsføring på e-post eller SMS, skal det være et samtykke. Ja. Det er, sånn er det. Og, der, det. Og så, som vi var inne på, det må dokumenteres. Du skal kunne vise at den personen har samtykket, og da må man da ha det i en løsning som i Superoffice. Bra. Da fikk vi det forklart. Vi møter stadig, som du sier også, kunder som liksom ikke klarer helt å skille personvernloven og markedsføringsloven. Men da kom Superoffice med to fluer i en smekk, og så bygde vi noe funksjonalitet rundt dette her også. Det var på sin plass. Så hva dekker Superoffice? Vi dekker samtykkehåndtering. Dette her med innhenting av samtykke og formål for behandling av personopplysninger. Abonnementsadministrasjon, da går vi på e-markedsføringssamtykke og innhold. Tilgangsstyring, hvem skal ha tilgang til å se og gjøre noe med disse dataene. Og siste er dette med hendelseshåndtering i forbindelse med slettebegjæringer, innsynsbegjæringer og egentlig en kommunikasjonskanal inn i forhold til dette her med personvern. Så når det gjelder håndtering av samtykke og formål, så vil Superoffice da hjelpe dere med å dokumentere disse lovmessige hjemler og formål for din bedrift. Skal vi se da hvordan Superoffice kan gjøre dette her. For vi har bygd da et eget personvernsenter inn i administrasjonsklienten til Superoffice. Og i og med at vårt domene, som jeg sa i stad, det handler om CRM, og det er salg og kundeservice. Og her har du muligheten da til å ha et standard formål i løsningen som går på dette her med personopplysninger og behandling av dette her i et CRM-verktøy. Så her kan du da som administrator gå inn og konfigurere og endre det som er satt opp standard. Og vi har tatt en beskrivelse på hvorfor vi behandler personopplysninger i Superoffice. Det er jo formålet er å lagre data om denne personen, for vi ønsker å selge produkt eller tjeneste til denne personen her. Og dette her er da vanligvis knyttet til potensielle eller eksisterende kunder lagret i CRM-systemet. Og hvis dere virksomhet treffer dette her, så kan dere bruke dette her ut av boksen, men mens dere har andre personopplysninger eller andre formål, så kan dere da legge til nye eller redigere på dette her. Så er det litt sånn fleksibilitet i forhold til disse tingene. Og så har vi også lagt til nye listevalg i Superoffice som går på disse hjemlene i forhold til lovverket og artikkel 6 i GDPR. Og da var Jan inne på det. Hva slags type hjemmel har du for oppbevaring og prosessering av disse personopplysningene? Er det et samtykke? Er det en berettiget interesse? Har du inngått en avtale? Er det trukket tilbake? Eller så har du de der som er fastsatt i lov, offentlig interesse, beskytter vitale interesser. Det er kanskje litt mer detaljert i forhold til det et CRM-system skal gjøre. Jeg vet ikke om du har noen eksempler på noen sånne type når du bruker disse hjemlene her? Nei, det er mye det offentlige som bruker det, men vi har også sett at det har vært brukt i det private. Ja. Ikke så praktisk, men allikevel så ser vi også at regelverket, eller praktiseringen av regelverket er i utvikling, så vi ser at det er mer innenfor dette her, men det er klart innenfor det offentlige, og dere har jo brukere der også, så er det dette som brukes
i ja. Veldig stor grad. Mm. Bra. I tillegg så har vi også en liste som heter personvern kilde, og det tar utgangspunkt i hvordan da en person blir registrert inn i systemet. Om dette her skjer da manuelt, at jeg som bruker puncher brukerne eller fornavn etternavn e-postadresse inn i løsningen, eller om det kommer via en e-post, en sak, et webskjema, en chatsamtale, så har du på en måte flere kanaler inn hvor en person kan oppstå. Og da det viktig at man også da knytter opp den hjemmelen og informasjonen som går ut. Så et eksempel på dette her nå, hvis jeg går inn på kilden registrert av bruker, så kan jeg da sette at det skal gå en automatisk e-post til denne personen hver eneste gang det registreres en person manuelt i SuperOffice. Og dette den der informasjonsplikten som man snakker om, som sier at dette de opplysningene man har. Var litt inne på det når det kom til kilde, men hvordan det en person kommer til å oppstå i SuperOffice-løsningen? Da har man flere flater, de digitale flatene, som gjerne webskjemaer som ligger på nettsiden deres. Du får en innkommende sak via systemet, en e-post fra en potensiell eksisterende kunde eller en chatsamtale. Du har systemer som linket sammen via integrasjoner, import av data eller integrasjoner mellom ERP og SuperOffice. Det da maskinelt. Eller så har du manuelt via møter, telefonsamtaler, events og sosiale medier. Dette her på en måte tre arenaer som kan være hvor man i kontakt med personer og opplysninger man skal lagre i SuperOffice. Det som på en måte felles her at du må dokumentere da hvordan disse her kom til å oppstå og hva slags type opplysninger du oppbevarer. Så et eksempel her har du fornavn, etternavn, du har telefon, posisjon, e-post og firma. Dette opplysninger som egentlig standard i forbindelse med prospektering eller kunder. Mm. Det liksom det du trenger for å behandle opplysningene. Så la oss se da, hvis en av disse personene oppstår i SuperOffice, hvordan ser det ut da i løsningen? Victor Nilsen, som vi snakket om nå, han ble registrert inn i løsningen. Det første som skjer når jeg registrerer han manuelt, det at det faktisk blir registrert en aktivitet av type e-post, en personvernerklæring, som sier at din kontaktpersoninformasjon lagret i systemet vårt. Den går da til personen, fra gjerne personvernet som fellesadresse, som du ser at det på stell. Så det disse opplysningene vi behandler, og du har samtykket. Det på en måte veldig sånn enkelt. Denne e-posten kan jo konfigureres i forhold til virksomhet og det man ønsker. Nå har vi i hvert fall informert vedkommende, og den lagret i CRM-systemet for historiske grunner. En annen ting at på personen så vil vi også lagre den hjemmelen og formålet for disse personopplysningene. Så dette dokumentert da, til senere bruk, slik at du ser at hva formålet? Jo, det salg og markedsføring. Hvilken hjemmel satte vi? Jo, vi driver med prospekting og kunder, det berettiget interesse. Så den registrert av bruker manuelt, og når den var oppdatert. Der har du på en måte den dokumentasjonen i systemet i hvert fall, man trenger i forhold til GDPR. Mm. Jeg får ofte spørsmål om det. Hva kreves av dokumentasjon, for eksempel på et samtykke? Og må det være et dokument eller noe? Nei, det er tilstrekkelig at man kan vise at det gitt et samtykke, så er det en positiv verdi i en database, checkbox eller noe sånt. Helst med dato timestamp da, eller tidsangivelse, så man innenfor. Ja, men bra. Så dette her hvordan samtykke og hjemmel blir oppbevart og satt i SuperOffice. Og dette her skjer jo ikke manuelt. Dette her jo konfigurasjon som man gjør i systemet, slik at en sluttbruker slipper forholde seg til dette her. Systemet skal bare understøtte det hele veien. Da går vi over på abonnementshåndtering, som igjen ikke GDPR, men det går på e-markedsføringssamtykke og innholdet ønsker å kommunisere med sluttbrukeren. Ja, det handler om å få en oversikt da, over hvilken samtykke du har inngått og fått, slik at du sikrer at denne kommunikasjonen i henhold til lovverket, men da e-markedsføringslovverket. Da. Og da tar vi utgangspunkt i denne personvern-e-posten som går ut, som sier at dette opplysningen vi har registrert om deg. Men by the way, vi har noe veldig bra innhold vi ønsker å kommunisere med dere via markedsføring. Kan ikke du klikke her og eventuelt gi oss ditt samtykke? Mm.
Da har vi allerede på en måte stått to fluer i en smekk, at du informerer, og så kan vi ønske vi også få inn det e-markedsføringssamtykket her. Og det som skjer da, når du klikker på den lenken, så kommer du til et, en webside som gjør deg i stand til å velge hva slags type innhold du ønsker å motta fra denne bedriften. Da. Så dette her lister som dere har valgt selv, om det driftsmeldinger, kampanjer, events, informasjon, nyhetsbrev, så velger dere selv i Superoffice. Her kan jeg også da trekke tilbake eventuelt samtykke på e-markedsføring, hvis jeg ønsker det, i sin helhet. Dette vil være en til en tilbake direkte på personen i Superoffice. Så hvis jeg har sendt ut en e-post til Victor, han går inn på denne portalløsningen, sier han skal ha disse abonnementene, så går det rett tilbake i Superoffice, og han har gitt oss da explicit e-markedsføringssamtykke. Hvis vi går inn da på personvernsenteret på personen igjen, så ser vi nå at vi har satt på et nytt formål, og det e-markedsføring, og de har gitt et explicit samtykke, for de har huket og sagt «jeg ønsker det», med kilde og dato. Så det på en måte hvordan vi håndterer det. Jeg ser det noen spørsmål som har dukket opp. Jeg vet ikke om jeg bare skal ta det liksom underveis. Hvis det jeg kan gå ta det øverste, for det var relevant. Eller knyttet seg. Nå ble det fjernet. Men det gikk på at om man kan da bruke berettiget interesse til å sende markedsføring til B2B-kunder, da, uten at det gitt et samtykke. For å ta det generelt, da, så det er et unntak etter markedsføringsloven til at man kan sende markedsføring til eksisterende kunder. Så er det sånn at man har en kunde, så kan man sende markedsføring til de, en periode etterpå. Men det er litt sånn merkelige krav der, for det skal være knyttet til det opprinnelige kjøpet. Det skal ikke være noe sånn avledet eller andre produkter enn det som var det opprinnelige kjøpet. Og det er en sånn begrenset periode for lenge man kan gjøre det på. Her har det vært bøter, ganske store også, på at det har blitt sendt ut i for lang tid etter. Men jeg skal ikke, så man må se på det enkelte tilfellet hvor lenge man skal gjøre, men ja, det går an å sende markedsføring til eksisterende kunder uten samtykke. Men akkurat den vurderingen er varierende fra gang til gang og må gjøres konkret. Men jeg anbefaler da å gå inn på Forbrukertilsynets nettsider. De har en veldig bra veileder på e-postmarkedsføring, som man kan se mer i der, og få noe veiledning der. Og så er det sånn, dette var B2B-kunder. Nå er det sånn at markedsføringsloven, den gjelder uavhengig av om det er til en jobb eller ikke. Det er et spørsmål om det er et, for eksempel Hans Hansen at, at det er et navn på foran på e-posten, at den går til en konkret person, da er du innenfor markedsføringsloven. Går den til sånn post at, den der e-posten som ingen leser, da er det greit. Ja. Men samme regler der. Men jeg anbefaler for oss å gjøre det enkelt, også for meg. Se på den veilederen til Forbrukertilsynet, den er veldig god. Det er rom for det, men det er begrenset. Det som kanskje som praktisk tips i stedet, det er at i onboardingen av kunden, da, legg inn et samtykkeløp uansett. Ikke sats på eksisterende kunde, men legg inn et samtykkeløp, så får du i hvert fall fanget de som er interessert i å motta e-post i den delen av kundereisen. Bra. Og når det gjelder denne e-posten som går ut, så vil den gå ut på hver eneste gang du registrerer en ny person i Superoffice hvis det er satt opp. Men det er ikke noe krav, du kan velge selv i forhold til hva dere mener er riktig for deres prospekter og kunder innenfor deres virksomhet. Så her er det konfigurasjon som gjelder. Men har du satt den opp, så vil den gå hver gang. Og denne oversikten er i administrasjonsklienten i Superoffice, eller likeholdsklienten, som det vil være nullbruker for å få tilgang til disse konfigurasjonene og oppsettet som jeg er inne på nå.
Hvis vi går tilbake til dette her med e-markedsføringssamtykke, så har vi en markedsføringsplattform I løsningen som gjør at det mulig å kommunisere en til mange. Og da lager man gjerne dynamiske lister I Superoffice over de personer man ønsker å targete. Når man skal da sende dette her, helt på slutten så får man en oversikt over listen. Da får man også en oversikt over hva slags type samtykke disse personene har. Så systemet da vil standard luke ut de personene som ikke har samtykke for å motta e-postkommunikasjon. Og da, det litt av den innebygde personvernen vi har, slik at systemet skal stoppe hvis det skal være menneskelig svikt her. Så da, hvis man har gjort noe feil med listene sine, så vil faktisk systemet forhindre å sende til disse personene. Dette bare et eksempel på hvordan man har løst dette I Superoffice da. Da ser du da, det navn Andersen, han har ikke samtykke, men navn Andersen nummer to, han har det. Så det liksom hvordan man har løst det. Tilgangskontroll. Det handler om hvordan du sikrer at de dataene du registrerer I Superoffice kun synlige for gitte personer eller grupper I forhold til hvem som skal ha kontroll på dette her. Her, eksempel, Victor Nielsen, det en person som registrert. Vi har et dokument som vi har registrert under personen. Dette her jo utgangspunktet åpen for alle. CRM-systemet jo ment for at alle skal kunne se hva som skjer med opplysningene som registrert I løsningen. Men da via tilgangskontroll og adgangskontroll I Superoffice, så du muligheten til å begrense innsynet på personkortet, på aktivitetene og dokumentene. Slik at du kan si at dette kun synlig for den og den gruppen eller den og den personen. Så har du disse nyansene. Hvis du gjør det, så vil du se at disse dataene som ligger registrert på Victor eller dokumentet, det vil kun være synlig for disse personene. Så det sånn vi har løst dette her med datainnsyn I forhold til tilgangskontroll og matrisen I Superoffice. Vi har noe som heter hendelseshåndtering, eller dette her med innsynsbegjæring, slettebegjæring. Vi må ha en måte å kommunisere, eller mottak av all innkommende henvendelser I Superoffice. Og da har vi servicemodulen vår, som gjør det enkelt å håndtere spørsmål og svar og foreta disse henvendelsene profesjonelt. Man har et system. Det som du sier, det skal ikke være kanskje allemanns eie og besvare og håndtere sånne type data- eller personvernspørsmål. Det bør komme inn til en spesifikk rolle som håndterer det. Og så kan det være at de opplysningene ikke, eller disse sakene e-posten ikke skal være synlige for alle, eller det skal være kun noen. Ja, det bra personvernhåndtering, at det ikke flyter fritt. Og en annen ting jeg pleier å anbefale klienter at de lager en logg, ja, kanskje et dokument eller noe sånt for også å vise hvordan de håndterer ting, men her har du jo en løsning du kan heller bruke I stedet for å ha et sånt dokument som gjør det enklere å ha loggen på hvordan har vi løst det, og kan også være en erfaringsbase for senere. Definitivt. Du ser at det veldig sjeldent at man får sånne innsynskrav og slettekrav, så hvis det skjer noen ganger I året, så det greit å gå tilbake og se hvordan sparte vi opp det da. For ofte så kan det være greit å du får en hendelse, så skyter du av gårde en e-post med at takk for hendelsen, dette ser vi på, vi kommer tilbake så fort som mulig, og så kan du da heller bruke den forrige e-posten til utsendelse og slippe han å finne opp kruttet hver gang. Ja. Så bra. Og det som du sier, det ikke flust av sånne hendelser. Det var helt I starten, husker jeg, alle liksom sendte til sine leverandører og sånn, for jeg må ha opplysningene, hvordan det? Men det har kanskje roet seg litt. Ja, jeg ser jo at det ofte også de samme personene som gjør dette rundt omkring, så jeg møter på de her og der. Ja. Så men de begynner også å roe seg ofte, så det vikarierende motiver for at man gjør dette også. Men noen ganger så det reelt, og det helt klart en plikt man har, så man må følge det. Så bra. Så da handler det om at vi må ha et mottaksapparat for sånne type henvendelser, og det har vi I Superoffice. Det som du gjør da setter du opp en kategori, en kø, som heter personvern, hvor da en spesifikk rolle eller noen personer har tilgang til. Og det går på da de forskjellige registrertes rettigheter I forhold til innsyn, endring, avvik, sletting. Så du har forskjellige kategorier og køer I forhold til hva slags type henvendelse det
eller hensikten at alt skal komme inn, og det skal gå et svar, og alt blir logget på riktig kunde i løsningen. Så da får vi i dette tilfellet en innsynsbegjæring på mine data. Det som skjer da automatisk når kunden sender inn en sak, da går det ut en kvittering fra systemet som sier at kjære kunde, vi har mottatt din sak, innsynsbegjæring. Forventet saksbehandling er 30 dager innenfor lovverket. Og så har du fått en sakside 1, 2, 3. Det betyr at kunden kan følge den saken fra A til Å gjennom hele prosessen. Man kan bruke lengre tid enn 30 ja, dager. Ja, men her setter vi forventningene, ikke sant? Ja, jeg bare skulle si det også etter lovverket, så kan man bruke lengre hvis man har en god grunn til det, at det veldig mye henvendelser eller kompliserte forespørsler, så kan man bruke lengre. Da må man varsle om det. Men jeg vil tro at det er få saker hvor det gjelder, men ja, det er en mulighet der. Så bra, og da er den registrerte blitt informert om behandlingstiden, og vi skal begynne å se på det. Dette her er jo saken, hvordan den kommer inn. Det blir en sak da inn i SuperOffice som er synlig da for de personene som har tilgang til den saken i den kategorien. Men den er liksom transparent, så du kan se det uansett hvor det er i SuperOffice. Og hva skjer da? Jo, den DPO-en eller den personvernansvarlig i bedriften begynner jo da å finne ut okay, hva slags type opplysning er det vi har, personopplysning har vi, hvilke systemer er det, og begynner å gjøre den initielle jobben. Da er det greit å se i protokollen som man skal lage etter artikkel 30. Definitivt, ikke sant? Det kan være nyttig da. Og det du kan begynne med er jo at hvis det er Victor Nilsen da, som har tatt kontakt for å få innsynsbegjæring, så må jo vi som systemleverandør gjøre det enkelt for kundene våre å ta ut den type opplysningen, hva vi har registrert. Så det du kan gjøre da er at du kan gå inn på personen, gå på oppgaveknappen, så kan du velge å si lag personvernrapport. Og igjen så er dette her begrenset til noen spesifikke personer i bedriften. Det er ikke noe sånn at alle skal gå og kjøre personvernrapport, men det er gjerne da noen ansvarlige. Hvis du gjør det, så vil du få en ganske enkel oversikt over hva slags type opplysninger vi har registrert om denne personen. Typisk da personlig data, hvorfor er du registrert i forhold til hjemmel og samtykke du har gitt, og antall aktiviteter og dokumenter og e-poster og saker. Vi går ikke inn på detaljer på noe, men bare et oppsummering om alt mulig ting. Og det tenker vi som en CRM-leverandør er nok i forhold til disse type tingene her. Og da kan du jo velge å sende denne rapporten som et PDF-dokument eller e-post til den registrerte. Hvis det mot formodning er en slettebegjæring, ikke bare innsynsbegjæring, at de faktisk skal slette, så må man jo ta høyde for, er det berettiget å slette den personen? Skal vi gjøre det? Er vi lovfestet å beholde opplysningen i forhold til regnskapsloven og andre type ting? Det må du jo finne ut av. Men skal du slette den, så har du også muligheten her i SuperOffice å gå inn på personen og slette den. Og det vi gjør i SuperOffice da er, slette bare personen, anonymisere den, slik at alle aktiviteter som er registrert her blir nullstilt. Men du ser antallet, for vi lever av aktiviteter og statistikk, slik at vi må kunne ha det på kundekortet. For det er personen vi sletter her, ikke kunden. Men så kan det også være behov for å gjøre en godt stykke arbeid med å slette kanskje flere personer samtidig, og ikke bare enkeltindivider. Da har man også muligheten til SuperOffice til å ha typiske dynamiske søk som sier at det gir meg alle personer som vi ikke har vært i kontakt med de siste året, to året, tre året, fire året, og få den lista. For vi ønsker ikke å automatisk slette data. Vi ønsker at kunden selv skal ta stilling til om disse opplysningene skal slettes. Men vi kan presentere en rapport som sier at dette er de kundene vi ikke har vært i kontakt med. Og da får du en dynamisk liste, og via den listen så har du da muligheten til å slette disse personene direkte derfra. Og så hvis det er noe som er gjort feil, så har vi en sånn søppelkasse som man er vant til, at man kan restore disse personene innen 14 dager hvis det er tilfellet, hvis man har gjort en kjempeblemme. Men det er jo måten hvordan du presenterer det. Vi gjør ikke noe automatisk med sletting. Det er opp til kunden selv å ta stilling til det. Men vi kan sette opp systemet til å lytte og hjelpe dere i den prosessen. Bra.
Så det var løsningen. Ja. Hvor starter man? Hva gjør man? Ja, og så nå står det hvor starte, i og med at GDPR begynner å trekke på året, og personvernregelverket ikke minst har vi hatt veldig lenge, så det kanskje hvor fortsetter man, eller så kan dette også være hvor langt vi, og hva har vi igjen, kan jo også være sånn illustrert med kartet her. Det som nok jeg ville ha startet med, det jo de to første i hvert fall, få noen rutiner inn, ha en, hvis man går inn på Datatilsynets sider og ser på internkontrollrutiner, så det ganske omfattende krav. Det ikke så strenge krav, men ha kontroll på hvem har ansvaret for behandling av personopplysninger, hva skal dere, hvordan skal dere håndtere personopplysninger i virksomheten deres? Hva gjør dere hvis noen tar kontakt? Hvem håndterer det? Hvor lenge skal man beholde personopplysningene? Skal man slette, etc.? Ha noen rutiner på det. Det skal ikke være stort og komplisert. Det er helt avhengig av virksomheten din. Da. Ja, for det ikke noe mas i at alle skal gjøre det helt likt. Det avhengig av hva man driver med. Og absolutt ikke, men så det jo sånn at det jo en del virksomheter som driver ganske likt også. Da. Så for eksempel hvis du driver et legekontor, så kan du jo høre etter om det noen kollegaer eller noen andre legekontor som har gjort noe, og så kan man dele litt. Det litt lurt også. Still with pride her inne her i dette området her også, men få gjort noe, få noen rutiner på styret sånn at dere har i hvert fall føler at dere har noe kontroll på det, og få denne oversikten over hva det vi egentlig har av personopplysninger. Egentlig så det ganske banalt hvilke systemer og hvor dere har opplysninger, men få det ned på et vis, for det skal dere legge fram hvis det skjer noe, hvis datasynet ber om det, og det holder ikke å lagre det da, for datasynet de kommer til å spørre om hvor denne oversikten fra da dere startet å behandle. Så den tilbake i tid. Da det for sent når de først spør. Sørg for at personopplysningene sikre. Det ofte at du har rutiner internt for hvor opplysningene, hvem har tilganger, sånn som vi så i SuperOffice, med hvem har tilgang til de ulike dataene. Men ofte så den tekniske sikkerheten ligger på hvilke databehandlere og leverandører man bruker. Så det et krav i GDPR at man skal kun bruke databehandlere eller leverandører man stoler på, som gir nødvendige garantier, heter det egentlig på GDPR-sk. Men det stort sett det at dette her noen som vi kan stole på. Ja. Dette bra nok. Og der skal det være databehandleravtaler. De som regel på plass, men det greit å sjekke det også. Det kan også tas inn i den behandlingsprotokollen eller den oversikten, at de og de og de bruker vi som leverandører. Og vi har databehandleravtaler. Så kan det i enkelte tilfeller så kan det være behov for mer konkrete rutiner for å sikre sletting. Hva gjør vi hvis vi har et personvernbrudd? Hvordan håndterer vi det? 72 timer, da brenner det. Så da det viktig at alt linet opp. For eksempel så skal et personvernbrudd meldes til datatilsynet i Altinn. Ja. Og jeg har vært borte det mange ganger at vi sitter, og så vi klare til å sende inn, og så viser det seg at den som har fullmakt til å sende inn, ikke til stede. Nei. Og da kan det hende det tikker over 72 timer, og da det eget felt i denne meldingen, hvorfor meldte dere etter 72 timer? Så da må man forklare det. Og det kan jo tyde på, da har vi hatt litt dårlige rutiner på nettopp å melde det med brudd. Kanskje ta en generalprøve, det har jeg vært borte i at noen gjør. Så se hva slags virksomhet har du, hvilke sånne spesielle rutiner trenger vi. Rutiner, det jo egentlig bare en huskeliste eller en oppskrift, rett og slett. Sørge for at de ansatte klar over rutinene. Hvordan håndterer vi personopplysninger? Få det ut til de ansatte, helst regelmessig, og spesielt hvis det nyansatte. De må komme ombord, de må være klar over det. Opplæring. Et stort ord, men det kan være rett og slett at man må ha kunnskapen sånn at man kan etterleve det. Og så det noe som jeg ser ofte, det er spørsmålet om etterleves det. Veldig få har kontroll. Veldig få går inn og sjekker at vi følger disse rutinene. Ja, de sletter. Alle skal slette, selvsagt skal alle slette. Ja, men hvordan vet dere det? Dere har aldri kontrollert. Så ta kontroller. Kontroll ikke komplisert. Det kan være at de ansatte skal bare besvare at ja,
Jeg vet hvor rutinene jeg etterlever dem. That's it. Det kan være, det trenger ikke å være sånn at man går inn og så kontrollerer virkelig. Det kan også være en sånn egen kontroll. Hmm. Og alt må gjøres rutinemessig. Ting endrer seg, teknologien endrer seg, veldig. Regelverket endrer seg, litt saktere, men endrer seg. Behandlingen endrer seg, hvilke opplysninger vi har og hvordan vi gjør ting endrer seg. Så ting må oppdateres, minimum årlig, vil jeg si. Ja. Bra. Fått noen spørsmål her. Blir det sendt ut automatisk påminnelser med jevne mellomrom? Det gjør det ikke automatisk. Det er først ved førstegangsregistreringen, det går ut til en e-post. Ønsker du å informere mer, så har du jo muligheten til å sende ut e-post via e-markedsføringssamtykke, men da må du jo ha det for å kunne gjøre det. Så det er liksom litt sånn høna og lege her, men vi gjør ikke det systemet. Det er kun ved førstegangsregistrering. Mm. Det står også at presentasjonen blir sendt ut, det blir den. Ja. Hvis du bare leser den, så skal jeg bare gå litt videre her på litt det samme som Jan var inne på. Hvordan gå videre? Du må etablere et GDPR-prosjekt, og da er det flere stakeholdere. Det ene er at den ansvarlige er jo bedriften, ditt selskap, hva slags type behandling eller persondata driver vi med, hva er forretningsprosessene våre, interne kontrollsystemer og sikker lagring. Dette er noe som ligger på dere som bedrift, det ansvaret. Så er du nødt til å kanskje da søke noen juridiske råd i form av å forstå dette lovverket, personvernforordningen, krav, beste praksiser som er der. Ta og leie inn advokat til deg. Og så hør også med programvareleverandøren i forhold til dette her med hva slags type personvernfunksjonalitet har dere. Så er det sånn kryssningspunkt her at du får noen råd fra oss som leverandør. Dere må forstå kravene, både vi som leverandør, men også dere som kunde. Og få disse rådene dere trenger. Fordi det er ikke sånn at det er en standard for alle. Du kan søke beste praksiser innenfor sine virksomheter. Jeg tror det er systemspørsmål. Det som ligger, som er lagt ut nå. Nederst i hvert fall, tilgang til personvernmodulen. Det må nesten du besvare. Den ligger standard i SuperOffice, så det er kjernefunksjonaliteten som ligger ut av boksen i SuperOffice, men man må gå inn og konfigurere det og sette opp basert på det jeg litt har vist nå, men det er en administratorbruker som må gjøre det. Mm. Og dette her med å kunne kjøre disse rapportene, det er en funksjonell rettighet, rolle som man også settes i systemet i forhold til hvem som har tilgang til å gjøre det. Så det kan fjernes da for vanlige dødelige brukere, men kun da en administrator som gjør det. Mm. Det med tillatelse fra gårdeier og sånn, jeg tolker det som en driftsspørsmål om system også. Ja. Hvis det er om du kan behandle personvernmessig, så burde man ha et berettiget interessegrunnlag for å behandle det normalt. Jeg vet ikke helt virksomheten, men det kan, vil det nok være hvis man trenger en tillatelse, så vil nok man ha en berettiget interesse i virksomheten sin. Og så hvordan behandler opplysninger etter at det er mottatt det jeg trenger, det er litt avhengig av hva du driver med. Hva gjør du med opplysningene? Ja. Er det fordi du skal selge tjenester, salg? Etter hans, og så må du jo bedrive det hele veien, da. Det er det det handler om. Ja, man kan beholde og behandle personopplysninger så lenge det er nødvendig i virksomheten sin, men man må ta den kontrollen med seg selv. Er dette nødvendig? Trenger vi det? Og så er det sånn at du kan ikke behandle opplysninger for et sånt fremtidig diffust formål. Nei. Altså sånn nice to have, kjekt å ha greie, den fungerer ikke under GDPR, så det må være et konkret, men at det kan bli et spørsmål om noe, det kan bli en tvist om noe eller lignende, det er som regel nok til at da kan man beholde det. Mm. Men bare det man trenger da, for det. Ja. Bra. GDPR i 5 steg. Vært inne på det flere ganger. Du må informere alle organisasjonen din om GDPR, og at ledelsen skjønner viktigheten av dette her. At det er top-down eierskap. Det er ledelsen som må ta ansvar for dette her.
Og så må du da utnevne en personvernansvarlig DPO som måtte ha ansvaret for dette her I virksomheten, slik at han eller hun følger GDPR og setter seg inn I lovverket og vet hva som gjelder for sin bedrift og sin virksomhet. Ja, du trenger ikke normalt en personvern et personvernombud I alle virksomheter, men Nei. Det bør være en ansvarlig. Det bør være noen som holder I det, sånn at ikke ting faller mellom stolene. I utgangspunktet så det jo daglig leder som har ansvaret, men I det praktiske så bør det være en som mer hands-on. Det anbefaler jeg absolutt. Og så det den interne analysen vi var inne på. Ja. Få liksom oversikt over hvilke systemer har vi, hvor oppbevarer vi opplysningene våre, og få det ned på papiret I et system, slik at man kan håndtere det. Og ha noen strategi, retningslinjer, var inne på det, kvalitetssystem kaller man kanskje det, der man har oversikt over hvilke data man behandler og hvorfor systemene. Og så det da, bruk SuperOffice for å støtte deg I den reisen I forbindelse med at du lagrer samtykker hjemmel, og du håndterer det du trenger innenfor CRM og kundene dine. Så det på en måte GDPR I fem steg. Og så var det et spørsmål her. Ikke det? Jo, det fem år etter utløp. Det litt avhengig av hva slags dokumentasjon man har, men hovedreglen jo det at det fem. Spørsmålet hva reglen I forhold til regnskapsloven, hvor det kreves oppbevaring av data og underlag til regnskapet. Det to typer underlag man kan ha etter regnskapet, men stort sett så det sånn primær dokumentasjon. Det vanlige, og det kan man beholde da I fem år innen utløpet av det siste finansår eller noe sånt, det vel. Så ofte så seks år en sånn grei regel. Og da, det et grunnlag for å kunne ha ja, personopplysninger som knyttet til regnskapet, men man kan jo ikke ha mer enn det. Så, men det regelen etter bokføringsloven da, med seks år, cirka. Og så det siste å hjelpe å bli GDPR-kompatibel. Det går litt inn på det vi har vært inne på I dag. Hvordan gå inn I administrasjonsklienten og konfigurere og sette opp SuperOffice til å undersøtte deres retningslinjer I forhold til GDPR. Det viktig å si at SuperOffice alene vil ikke gjøre dere hverken ene eller andre. Det blir ikke GDPR-kompatibel med å bare ha SuperOffice. Det nødt til å forstå lovverket, ha noen retningslinjer, ha oversikt. På hva dere behandler og hvorfor, det det viktigste. Så kan hele systemet understøtte det på en god måte. Så da har vi en halvdags konsulent som kan hjelpe dere med å konfigurere og sette opp SuperOffice på det vi har vist I dag. Og da gjenstår det egentlig bare å si takk for oss. Ikke nøl med å ta kontakt hvis det noe vi kan bistå, enten advokatmessig via Jan Santre eller vi I SuperOffice. Da sier vi tusen takk for tiden deres.